Bæ. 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 Hvor er lua? Hvor er lua? Her. Takk. Hei. Halla. Chris. Hello, Kristiana. Hello. Hvordan er det å være tilbake på gamle trakter? På meg. Kaldt. Deilig. Da er vi lirer om. Hvordan føles det? Føles kaldt. Home sweet home. Kaldt og snø. Akkurat som du liker det, da. Ja. Fette forhold. Jeg har det til bukser. Jeg har meg et nøtteskall hjemme. Du er jo sånn fett for de forholdene her. Lille Eskimo. Jeg har gjemt meg her! Jeg fryser! Gi meg 5 minutter! Jeg er blå! Helt blå. Trodde du skulle hake? Nei, det kan du gjøre. Nei, jeg må sitte her 5 minutter og få varme. Ja. Er du klar for det her, eller Plomma? Plomma, er du klar? Tør du? Ja. Er du klar? Ja. Hvor klar er det? Wow! Det går stille tid! Plomma i parta! Nå er vi sikkert til Momo, eller? Vi må til Momo. Ja, vi må til Momo. Ok, hente Siana! Ja, og William. Nei, ikke til Momo. Er det varm igjen, eller? Ja, jeg er varm igjen. Jeg er iskald. Nå kommer den. Yes. Jo, dette er vel! Skal vi se på Gisle, eller? Ja. Det stinker av lappet. Bæ. Bæ. Gisle. Oi, oi. Gisle. Er dette bare menn, eller? Hei, Gisle. Hei, Gisle. Nå kommer han. Nå kommer han. Chris, han kommer. Dagens siste pakke må tatt før avreise. Magiske piller. Så da tenker jeg vi bare avslutter dagen som vi bør gjøre. Nemlig å løpe inn på det rommet. Dere ser der. Etter blomkålsuppe. Med masse smør og fløte. Hos svigermor så må man vel egentlig bare ta brønner. Så vi tenker... Yes! God motivasjon til start på nye år. Så ses i morgen. Ja. Ja. Du kom gjennom i dag også? Ja, jeg klarte å fullføre økta i dag. Rygg, bryst og avslutningsvis mage. Jeg trener mange hver dag nå som jeg har spist for mye jord. Å, skal du gå nå til pakke? Ja. Kanskje? Vi har hatt det hyggelig i dag da. Yes, veldig. Superhyggelig. Og veldig hyggelig å besøke familien og jentene sover over da hos mamma. Det skulle de, for å si det sånn. Så vi må hente de der i morgen. Flyr i morgen klokka 5. Yep. LA next. Det blir deilig. Yes. Så det er vår siste dag i Norge. Så. See ya tomorrow. Last day. That's fantastic.